Ok, jeg tror vi bare starter opp. Det vi skal snakke om i dag, det er at vi skal fortsette med det vi drev med i går, som var lysbrytning. Og så skal vi til slutt, eller etterpå det, så skal vi snakke om interferens. Og det har vi snakket om før, når vi snakket om lydbølger og bølger generelt. Og vi skal se på interferens med lys, og se at det er mye av det samme som interferens med lyd. Og nå er det viktig å følge med, fordi dette skal dere gjøre på labben på mandag. Ikke alle selvfølgelig, men labben om lys begynner på mandag. Men for å fortsette på det som vi snakket om i går. Så vi på lys som kom fra vakuum eller fra luft og inn i et eller annet materiale. Et materiale som vi snakker om her, det må typisk være et gjennomsiktig materiale, så det kan være for eksempel glass, eller vann, eller plast, eller ja, typisk noe sånt. Så vi på en lysstråle som kom inn slik, med en eller annen vinkel, som vi kalte innfallsvinkelen. Så vi målte i forhold til den stipla linja, så vi kalte innfallsloddet. Og så visste vi at når den da går over fra vakuum til et eller annet materiale, så blir den bøyd med en eller annen vinkel. Og den går videre da, med den vinkelen her, som vi kaller brytningsvinkelen. Og den sa vi var, eller vi sa at vi hadde det forholdet her, der det her er brytningsindeksen til materialet. Og det var for så vidt også lik lysfarta i dette materialet. Nei, motsatt. Lysfarta delt på lysfarta, altså lysfarta i vakuum, delt på lysfarta i det materialet vi ser på. Typiske brytningsindekser. Vann er 1,33. Luft så jeg var omtrent det samme som vakuum, så den er veldig nær 1. Vi ser at hvis den her er 1, så må den vinkelen og den vinkelen være det samme. Det er det samme som at strålen bare fortsetter rett frem. Så luft, praktisk alt samme som vakuum. For glass så kan denne være i størrelsesorden 1,5. Den varierer litt avhengig av hvilken type glass det er. Det finnes mange typer glass. For diamant så er den ganske heftig. Den er 2,4. Det er det som er bakgrunnen for at diamant ser helt spesiell ut. Det er forholdsvis enkelt å se forskjell på en diamantbit og en glassbit, fordi diamant bryter lys helt annerledes. Fordi brytningsindeksen er nesten dobbelt så stor. Ok, det her da. Det er det som skjer når lys går fra... Ja, jeg kan prøve. Funker ikke mikrofonen bra? Godt mulig. Høres det bedre nå, eller? Høres det bedre nå? Nei, kanskje ikke. Jeg skal prøve å snakke høyere. I alle fall, det her, det er når lys går fra vakuum og over i et eller annet materiale. Men av og til så har vi jo en situasjon der lys går fra et materiale over i et annet materiale. Og da trenger vi også et uttrykk for hva som skjer. Så hvis vi har et materiale her oppe. Ja, spørsmål?
Skal jeg si at ja, omtrent, men det er ikke bare det da. Det har med saken å gjøre. Men det er ikke fullt så enkelt som at det kun kommer på tettheten. Ja. Ok. Ja, vi har to materialer. Et med brytningsindeks N1 her oppe, og et med brytningsindeks N2 her nede. Og da har vi det uttrykket her, for hvordan brytningsvinkelen avhenger av innfallsvinkelen og forholdet mellom brytningsindeksene. Og så merker vi oss at hvis vi ser på vakuum her oppe, vakuum har brytningsindeks 1 akkurat, så er det det samme som å sette inn 1 her nede, og da blir jo det her det samme uttrykket som det vi har der borte. Jeg nevnte kanskje i går. Dette heter Snells brytningslov. Sånn. Jeg skal regne et lite eksempel. Vi skal se på hva som skjer når en lysstråle passerer gjennom et sykkelglass. Dette er det som skjer i for eksempel et vindu. Da kommer jo lys fra luft, så går det over i glass, og så går det over i luft igjen. Så vi ser på en stråle som kommer inn mot glasset med en innfallsvinkel på 45 grader. Og da vil den bli brutt med en brytningsvinkel slik, og den finner vi. Vi setter inn i uttrykket vi hadde, og så setter jeg inn 1 for brytningsindeksen til luft. Det er plenty bra nok, fordi den er så lite forskjellig fra 1 at ja, det spiller ingen rolle. Den varierer i 4 gjeldende siffer, men her har vi bare 3 gjeldende siffer. Så jeg flytter om, slik og slik, så regner vi ut det her. Så vi får at sinus til får vi at sinus til 32 er lik sinus til 45 grader, delt på 1,52. Og når vi regner til, så får vi at dette 2 blir 27,7 grader. Så glasset kommer altså ut her med en vinkel på 27,7 grader. Og så lyset. Nei, det. Ja. Så går det videre og treffer der. Og da er det jo slik at denne vinkelen her, den er også 27,7 grader, fordi disse her to er parallelle, og disse der to er parallelle. Så det er den samme vinkelen. Og så ønsker vi å finne hvilken vinkel lyset kommer ut med her. Det er en theta 3. Ok.
Da har vi altså sinus til theta 2 delt på sinus theta 3. Det er lik brytningsindeksen her, delt på brytningsindeksen der. Slik. Så brytningsvinkelen der lyset kommer ut igjen i luft. Skal vi se, den her står kanskje litt i veien. Den blir altså lik brytningsindeksen i glasset ganger innfallsvinkelen i glasset. Når vi regner ut det der, så får vi at vinkelen blir 45 grader. Så det som vi ser er at når lys kommer inn mot et eller annet materiale, så blir det brutt, og så har det en annen vinkel inne i materialet. Men når det kommer ut igjen i lufta, så kommer det ut med den samme vinkelen. Det kommer ut med den samme vinkelen som det hadde. Dette gjelder når glasset er flatt. For linser som har kurve overflate, så blir det annerledes. Men det betyr at når vi ser gjennom for eksempel et vindu, som er flatt glass, så blir ikke bildet forvrengt, da, fordi alle lysstrålene kommer ut på andre siden med samme vinkel som de hadde før de kom inn i glasset. Ja, det er jo rimelig. Ok. Vi skal se på et eksempel til. Der vi har luft over vann, og så har vi en lyskilde nede i vannet som sender ut lys. Og så skal vi se på hva som skjer når det lyset går opp i lufta. Og det her har dere sikkert sett alle sammen. Hvis du står med vannkanten og så har du en pinne eller noe sånt som du putter ned i vannet, så ser det ut som den har en knekk på seg akkurat i vannoverflata. Og det skyldes at lyset blir brutt da, når det kommer opp av vannet. Så det skal vi se på nå. Så hvis vi ser på en lysstråle som går oppå slik og treffer vannoverflata med en innfallsvinkel på 45 grader. Så vil den komme ut med en annen vinkel her oppe. Den kan vi regne ut. Skal vi se. Blir den her da. Den her blir jo da, siden vi begynner med materialet her, så blir den her N1, og den her blir N2. Setter vi inn i brytningshoven, slik som her. Så flytter vi rundt, så finner vi at slik finner vi brytningsvinkelen, og hvis vi regner ut det der, så får vi at den blir 70,13 grader. Så det som vi ser da, er at når lys beveger seg fra et materiale med lav brytningsindeks til et materiale med høy brytningsindeks, så blir lyset bøyd innover, slik at brytningsvinkelen er mindre enn innfallsvinkelen. Mens her er det motsatt. Her har vi høy brytningsindeks her nede, og lav brytningsindeks her. Da blir brytningsvinkelen større enn innfallsvinkelen. Og da er det slik da, at hvis vi øker den vinkelen her nå, så vil den vinkelen her øke mer og mer, og den vinkelen her vil bli 90 grader.
før den vinkelen her blir det. Og da skjer det jo et eller annet funky. Hvis vi setter inn en annen vinkel her, hvis vi setter inn for eksempel 49 grader, eller 50 grader, så får vi at hvis vi regner her, så viser det seg at det som står her, det blir større enn 1. Og så vet vi at sinus kan aldri være større enn 1. Så det betyr at brytningsgraden funker ikke lenger når vi kommer dit. Det som skjer, det er at så vi ser på en lysstråle som bare går rett opp, så fortsetter den rett opp. Ser vi på en som går med en vinkel slik, så blir den brutt bortover slik. Ser vi på en som går litt mer vinkel slik, så går den nesten parallelt med overflata. Og så kommer vi til en grense der brytningsvinkelen blir akkurat 90 grader. Og hvis vi går over den grensen, så viser det seg at alt lyset blir reflektert tilbake inn i det her materialet. Det kalles total indre refleksjon, og det er slik at absolutt alt lyset blir reflektert ned igjen. Ingenting slipper ut opp hit. Ja, den vinkelen det skjer ved, det kalles den kritiske vinkelen. Så den kritiske vinkelen det er den innfallsvinkelen som gir en brytningsvinkel på akkurat 90 grader. Skal vi se en annen måte å si det på, er at vi har at sinus slik. Så den største vinkelen vi kan ha, det er altså 90 grader, og det er når det uttrykket her er lik 1. Så hvis vi setter her lik 1, så ser vi at jeg kan kalle den teta C for kritisk. Den er altså lik 1 delt på brytningsindeksen til materialet. Ja, og dette er det som er konseptet bak optiske fiber, for eksempel. Fordi jeg kalte det her total indre refleksjon, og det er fordi den faktisk er total, og alt lyset blir reflektert. Så det er ikke noe lys som slipper ut. Så måten man lager optiske fiber på, det er at du har et materiale med høy brytningsindeks, som er omgitt av et materiale med lavere brytningsindeks. Og det betyr, hvis du har hvis man finner riktig forholdet mellom de brytningsindeksene, så kan man få til at du nesten uansett får total indre refleksjon. Og da vil en lysstråle som sendes inn i denne fiberen, vil sprette frem og tilbake på den måten her, og bli totalt reflektert hver gang. Så det betyr at det er ikke noe lys som slipper ut. Derfor kan signalene gå veldig langt i optisk fiber. De kan typisk gå kilometervis uten at man trenger å ha en forsterker av noe slag. Det er jo slike kabler som det her som ligger over Atlanteren og sånne ting, som frakter internett og telefon og alt mulig rart til og fra USA.
Ja, det ligger forresten også en tjukk slik kabelsnær mellom Oslo og Trondheim. Universitetene har noe som heter for Uninett, som er et selskap som skal sørge for bra internett til universiteter og høyskoler og sånne ting. Og de har en slik kabel som ligger fra en PC her i Raffagbygget og til en PC på Universitetet i Oslo. Så jeg gjorde et eksperiment tidligere år der jeg tok og pinget den PC-en i Oslo fra PC-en min her, og sjekket ping, et program som sender signal til en PC og tilbake igjen, og så viser hvor lang tid det tar. Og på den måten kan man måle lyshastigheten. Så det tar ca. 6 millisekunder å sende et signal frem og tilbake til Oslo. Når man regner ut lyshastigheten fra det, så får man at den blir ca. 2 ganger 10, 8 meter i sekundet. Så det er jo feil med en faktor, eller feil med 30% eller noe sånt. Men det er jo ikke så verst likevel. Så det kan man altså gjøre fra PC-en selv. Feilen skyldes antagelig at den maskinen i Oslo bruker litt tid på å svare. Så det er vel der det ligger. Ok. Skal vi se. Da skal vi se på vi skal se på det at brytningsindeks varierer med bølgelengden til lyset som vi ser på. Det nevntes i går, men nå skal vi regne et eksempel på det. Jeg tenker også at vi har et glassprisme. Dere har sikkert sett det sånt alle sammen. Det er rett og slett bare en trekantet dings av glass. Glass det har typisk litt forskjellig brytningsindeks for forskjellige farger. Enkelte typer glass har for gult lys en brytningsindeks på 1,52 og for blått lys har det en brytningsindeks på 1,55. Så den er litt forskjellig, ikke så veldig forskjellig. 2%. Omtrent. Så. Ser vi på en lysstråle som kommer inn, slik som her, med en vinkel på 49,5 grader. Så begynner vi med å se på gult lys. Da er det slik at det lyset her, det vil da gå inn i glasset. En eller annen vinkel, som vi må finne. Setter vi inn i brytningsloven. Hvis jeg hopper over mellomtrinnet, så får vi at brytningsvinkelen blir 30 grader. Så, ja. Skal vi se. Og så var det vel spesifisert, det glemte jeg å si, at vinkelen i toppen av prismet er 60 grader. Det må vi vite. Så for gult lys, så blir den vinkelen her 30 grader. Det betyr at den vinkelen her blir 60 grader. Og siden den er 60 og den er 60, så betyr det at lyset må treffe der borte med en vinkel på 60 grader. På grunn av vinkelsvimmen i trekanten. Så tegner vi opp innfallsloddet der også. Og da vil det lyset her gå ut av glasset med en eller annen vinkel. Og siden den er 60, så betyr det at innfallsvinkelen blir 30. Fordi innfallsloddet står alltid vinkelrett på overflata. Så når lyset går ut, så har vi at
Jeg kaller den for teta 4, og den der for teta 3. Skal vi se. Så vi får det uttrykket her. Når vi regner det her, så får vi at brytningsvinkelen blir 49,5 grader. Og det er jo ikke tilfeldig selvfølgelig, det er fordi jeg valgte den vinkelen for at det skulle bli slik. Men for blått lys, skal vi se, blir det annerledes. Så det er for gult. Hvis vi regner det sammen for blått lys, så ser vi fortsatt på den samme innfallsvinkelen her. Men blått lys det vil få en annen brytningsvinkel, fordi brytningsindeksen er forskjellig. Så hvis vi begynner med å regne ut den første, setter vi inn brytningsindeksen for blått lys, så får vi at, skal vi se, at vinkelen blir 29,38 grader. Så det betyr at mens gult lys ble brutt med en vinkel på 30 grader, gikk rett frem der, så vil blått lys bøye seg av litt nærmere inn mot innfallslådet. Med en vinkel på 29,38 grader. Så vil det bevege seg videre bortover der. Og så vil det treffe med en eller annen vinkel her borte, som vi kan regne ut. Vi kan se på forskjellige måter hva den vinkelen må bli. Skal vi se, den blir så mye som 30,62 grader, fordi ja, det er flere måter å se det på, men den står vinkelrett på den, og den står vinkelrett på den. Det betyr at den vinkelen der er 120 grader, og på grunn av vinkelsummen i trekanter så må de to til sammen da være 60. Så den der pluss den der er lik 60. Det er en måte å se det på. Ok? Så da ønsker vi altså å regne ut den vinkelen som her blå lyset kommer ut av prismen. Og akkurat som vi har gjort, så finner vi den fra uttrykket her. Når vi regner den, så får vi 52,14 grader. Ja. Så det vi finner er at gult lys, det gikk slik. Blått lys, det gikk mer slik. Så resultatet er at forskjellige farger lys kommer ut av prisme med forskjellig vinkel. Ok, da har vi vært gjennom, eller da har vi vært stort sett gjennom bryting. Det som er neste tema i boka nå, det er linser.
Det skal jeg utsette til neste uke, fordi det som kommer etterpå er interferens, og det trenger dere på labben. Så vi kommer litt tilbake til linser neste uke. Så begynner vi på neste tema nå, som altså er interferens. Det er kapittel 26. Så interferens med lys, og det vi skal gå gjennom i dag er 26.1 til 26.3. Og da er det slik da, som vi sa når vi snakket om bølger, så er det sånn at hvis to bølger er på samme sted, så finner vi resultatbølger ved å legge sammen de to delbølgene. Og det betyr at resultatet avhenger av om de to bølgene er i fase eller ikke. Så vi har to lysbølger som er på samme sted. Jeg tegner dem som en bølge. Altså, det som oppfører seg som bølger når lys brer seg, det er det elektromagnetiske feltet som er overalt, på en måte. Så det er ikke noe som fysisk beveger seg slik, men det er feltstyrken som varierer på den måten her. Det er ikke så veldig viktig. Så hvis vi har to bølger på samme sted, der den ene ser slik ut, og den andre ser slik ut, så sier vi at de to bølgene er i fase. Og da får vi en resultatbølge, som er summen av de to delbølgene. Så den har altså dobbelt så stort utslag. Hvis, derimot, vi har en bølge som ser slik ut, og en som ser slik ut. Så ser vi at de bølgene er i motfase. Og igjen så blir resultatbølgen summen av de to. Så hvis den er pluss 1 og den minus 1, så blir summen 0. Og slik blir det her veien vårt år. Så resultatbølgen blir 0. Og så finnes det mellomting selvfølgelig. Men dette er de to ekstreme tilfellene. Dette kaller vi konstruktiv interferens, og dette kaller vi destruktiv interferens. Så det er akkurat samme som det vi snakket om når vi så på vannbølger, og lydbølger, og bølger generelt. En måte man kan se det her på, med lys, det er hvis du har det som kalles for en tynn film. Fordi det er en tynn film. Hvis vi har luft, så har vi et eller annet materiale der, som for eksempel kan være olje. Og et eller annet materiale her, som for eksempel kan være vann. Dette er den situasjonen du har hvis du tømmer litt olje på vann, rett og slett. Da er det slik at lys som kommer inn mot overflata, litt av det lyset vil bli reflektert. Så det vil gå opp igjen slik. Det er jo sånn som alle sammen har sett. Når vi ser på vann, så ser vi at noe av lyset blir reflektert, men noe av lyset går ned i vannet. Så noe vil bli reflektert opp der, og noe vil fortsette rett ned sånn. Og så, på den overflata her, så vil akkurat det samme skje. At noe av lyset blir reflektert opp igjen. Slik. Og så vil noe av lyset bare forsvinne ned. Da har vi den situasjonen at her har vi to parallelle lysstråler som kan interferere. Og da vil de ha en veilengdeforskjell. Tjukkelsen på den filmen er D, og så ser vi at lyset kommer omtrentlig rett ned. Så går det nesten beint dit, og nesten beint opp igjen dit. Så vil forskjellen i veilengde, den vil være lik 2 ganger tjukkelsen av denne filmen.
Så husker vi når vi snakket om lyd og interferens generelt, at hvis vi har to bølger som i utgangspunktet er i fase, og så går de forskjellige veilengder, så vil de interferere avhengig av hvor stor denne forskjellen i veilengde er. Så har vi hatt visst. Hvis forskjellen i veilengde er et helt antall bølgelengder, så betyr det at det er det samme som at en bølgelengde, det er derfra til dit. Så hvis vi tar den ene bølgen her, og flytter den en bølgelengde dit, så vil den fortsatt være i fase. For da flytter du den toppen der til dit den toppen der var. Så fasen endrer seg ikke. Hvis forskjellen i veilengde er akkurat en bølgelengde. Eller to, eller tre, eller et helt antall. Så det gir konstruktiv interferens. Og i tilfelle med denne filmen, siden forskjellen i veilengde er 2 ganger tjukkelsen til filmen, så betyr det at hvis dette er oppfylt, så vil vi få konstruktiv interferens. Tilsvarende, eller motsvarende, hvis forskjellen i veilengde er n pluss en halv bølgelengde, så vil vi få destruktiv interferens. Det tilsvarer at vi tar den ene bølgen her, og så flytter vi den bort slik. Hvis vi flytter den en halv bølgelengde, så vil den toppen der komme dit, og den bunnen der vil komme dit. Da vil vi få den samme situasjonen som det vi har her. Så da får vi destruktiv interferens. Og i tilfelle med den filmen her, så tilsvarer det da at sånn. Og det her forklarer hvorfor man ser regnbuefarger hvis du ser et tynt lag med olje på vann. Hvis man bare tømmer litt olje eller bensin eller noe sånt på vann, så vil det legge seg som en slik film som her, men det vil typisk variere litt i tjukkelse. Og det at den varierer i tjukkelse, det er jo samme som at det varierer. Og hvilken bølgelengde som får konstruktiv eller destruktiv interferens, det avhenger altså av denne tjukkelsen. Fordi tjukkelsen må passe til bølgelengden. Så siden filmen typisk varierer i tjukkelse, så betyr det at forskjellige farger vil få interferens på forskjellige plasser. Og derfor ser man en sånn fargespill når det ligger en tynn oljefilm på den. Okay. Jeg tror faktisk vi tar slutt av der, så får jeg tak i en ny lyspære. Så fortsetter vi med mer interferens og demonstrasjonsforsøk i neste time.